bacheloren i oversetting og interkulturell kommunikasjon er kanskje litt mer utfordrende og teoretisk enn du skulle tro. Jeg er nå hos Sandberg Translation Partners i Whiteley i England, hvor jeg praktiserer oversettelse på et byrå. Arbeidsoppgavene mine går på oversettelse, revisjon og prosjektledelse. Elisabeth og Natalia fra studiet har også praksisplass, og vi bor sammen i Southampton. Vi bruker programmer for å gjøre det lettere og mer effektivt å oversette. Det er ikke en hindring, det er en hjelp. Men jeg trengte definitivt å ta et år med teori før det, så jeg ikke brukte det som en snarvei. Andre året er et utvekslingsår hvor du drar til et engelskspråklig land for å lære mer om engelsk og kulturer i andre land. Bacheloren er for de som vil se forskjell mellom engelsk og norsk, og norske og engelske kulturer. For eksempel så dro jeg til USA i forrige halvår og lærte om sosiologi. UiA har det eneste profesjonsrettede studiet i landet. Det er stort fokus på sakprosa, noe som er det samme som i jobbsammenheng.